Han ser maten. Som i alle fall er mat. Han ser opp i taket. Som i alle fall er et tak. Han setter seg på benken. Han tenker, det er i hvert fall en benk. Her har han sengen sin. Her har han sine saker. Bilde av englene. Det setter jeg her. Motorsykkel. Den setter jeg der. Trumfblad mor ga ham. Det legger jeg her. På lykta. Den setter jeg der. Ja, så er det idioten som kom på besøk. Han ser på sitt nye hjem. Han tenker. Bedre kan man ikke få det. Vera! Hvor skal du bli av meg? Vera! Vera!